meget viktige poeng i potten. Der vi i gang. Det HamKam som starter med ball. Spennende da å se hvordan gjestene skal angripe denne kampen. Yeah. Moses Mava på benken, som nevnt da. Egentlig bare Kirkevold, som en klassisk spisstype som de har på banen her. Ser ut da til å ligge i en 3-4-3-formasjon her, Odd, og så får vi se hvor dype de blir. Ikke ha ball. To lag da, står for litt forskjellige stiler. Siste frispark til Svensen. Slutt med karantene for juling der av Kurtovic. Solomon Obusu. Filip Jørgensen. Leon Hien. Spenner ut ekstra opp mot Tevelde. I denne duellen så kommer Bakai til et kjempemulighet, og der skårer endelig Josef Bakai! For dette hans første mål noensinne i Eliteserien! Han har ventet og ventet på denne skåringen! Og i denne kampen er Espen Ruud som løfter den opp med Kjeiva opp mot Tevelde, og inn i rommet bak så kommer Josef Bakai foran Gammelby. Og avslutter jo som en toppspiss der, den venstre vingbekken. Svensen. Litt for mye for Lennart Obusu. Han kommer Kjærgaard til å prøve skuddet, det gjør du, men ikke nok kraft bak det forsøket der, dansken. Litt for mye driblerier fra Lennart Obusu. Gunstig situasjon, skyter seg på tidlig. HamKam bestilt for et hjørnespark der. Ja, det er lekkert gjort av Tevelde. Viser seg fram her, 17-åringen går og går. Kan det også komme til avslutning? Ja. Ja, han viser igjen. Ingebrigtsen. Ja, prøver å tråkle seg forbi, og så kommer innlegget fra Ruud, og det er skummelt. Da kommer også Bakai. Solomon Obusu på skuddhold, og prøver der å sette den i korthjørnet. Vegard Kongsrå. Tørt av Tevelde. Så er det Svensen, en svak pasning. Han suser inn i neste takling, og da kan HamKam kjøre. Her kommer Sørås inn mot Kirkevold. Han har på seg to blad Obusu, og i tillegg kommer Espen Ruud. Og ikke blåst for noen obstruksjon der imot Ruud. Kirkevold var uenig i. Å, den er lekker fra Lennart Obusu. Unnlurt det. Tore André Sørås ordentlig der.
Svensen. Lien også blir med fra en. Får henne tilbake fra Rud og dunker ballen hardt inn mot Jørgensen. Og den går stolpe! Ganger stolpe! Ja, hvilken mulighet han får der da! Innlegget der fra Leon Hien, Jørgensen I stolpe, ganger stolpe. Hørte smellet bak seg der, Markus Sandberg. Klinger seg inn I femmeteren, Hamkam-spillerne. Ut kommer Bråtveit, får bare ut av den så vidt, og så får han avsluttet på den Sørås. Fyller inn I boksen, inn kommer også Gammelby. Posisjon der til Velde, men vi aldri involvert. Ingen sjanser heller Sjølstad. Respekt for farten til Velde. For Hamkam-fansen til spillerne som løper såpass mye uten ball her kombineres det meget flott se på dette fra alt men det en god redning av Sandberg herlig veggspill I midten der da til Velde og Ingridsen fullstendig på taklingen der bak Kai her frispark Ser veggspillet på ny. Meget god fotball. Den også bra. Keeperspill av Sandberg. Klar den passere til siden for seg, som Ingridsen forsøker på. Ser vi da denne taklingen som Gammelby måtte hoppe unna. Det kommer et gult kort opp der også, I løpet av de reprisene vi tittet på der. Frispark til Hamka. Kreftet at det ble gult til Bakar og to gule. Her kommer Kjærgaard og Jon Olav Nordheim. Rett I blokka til Hien, får den tilbake. Kan du avslutte? Og det puslete fra Jon Olav Nordheim. Han kjemper til seg ballen. Fra først mistet den der, får den tilbake og så en veldig svak avslutning. Det avslutter også en litt størselig omgang for Hamkams del. Her Odd som leder I 1-0 til pause etter skåringen da, til Josef Bakay. Satt I gang disse siste 45 hvor Odd har det beste utgangspunktet. Det 12. Gang at Hamkam ligger under til pause I Eliteserien denne sesongen. De har bare fått med seg ett poeng. Her har vist flere ganger flott satt opp av Lennart Ovussen. Kommer Nore Ingridsen. Har med seg til Velde. Finner aldri han inn I midten. Duker tid med ballen her, nordlendingen. Løfter mot bakerst og Filip Jørgensen! Og så brukte han tiden da veldig, veldig godt også! Det et fantastisk flott innlegg fra Mikael Nore Ingridsen. Det så ut at han skulle gå seg bort. Mikael Nore Ingridsen bruker lang tid her.
på Gammelby. Han står oss over. Rykker med seg at det en mann bak seg der. Som heter Philip Jørgensen, som får en enkel jobb. Han setter den I mål. Hedder den via stolpen, som vi ser. Og 2-0. Satser alt der. For Kongstrå. Så frisparket I den situasjonen. Belønne. Gult kort til Espen Ruud. Akkurat å komme seg inn foran. Irritasjon for Espen Ruud, som må stå over neste kamp. Rikket med Leonardo Wusu. Får dette trippelbytte hos Amkam. Kurtovic går ut. Det samme gjør Vegard Kongsrå. Så går også Paul Alexander Kirkevold ut. Går Udal inn på hans plass på topp. Venstre wingback. Bjørlo går inn sentralt. Den lider I hvert fall der, og så klinker Norheim til en strålende takling. Ball der. Fjerde gule kort. Det at også han må stå over neste kamp for Oddster og mangler de tre mann til neste kamp. Diogo Thomas blant annet da, tilbake. Han ute på karantene nå. Da det 20 minutter igjen, pluss tillegg på Skagerrak. Løftes opp mot Kjærgaard, der Hien. Og så misser man Norheim mot Henrik Udal. Morten Bjørlo. Gammelby på skuddet her, dansker, og treffer godt, men ikke godt nok til å lure Per Kristian Bråtveit. Sjelden avslutningsmulighet her for Hamkam da, I gjennomgangen. Rulles flott opp. For enkelt.
står som Moses Mava klar for Hamkam her. Spiller til tampen av oppgjøret. Kunne sikkert et revansjesuge, som at han benka inn til denne kampen. Eller ble benka. Nå ser vi han. Kommer da med fart og eksplosivitet. Han som kan vekke Hamkam. Oliver Kjærgaard, som ferdig spilt da etter 72-17 på klokka. Dennis Gjengård til sin eliteseriekamp nummer 35. Spilleren som fikk et slags gjennombrudd I fjor. Skogen skal inn. Nummeret til Tevelde som står på tavla. Det ble da ingen scoring på 17-åringen I dag, men viste glimt I første omgangen av hva han kan by på. Får vi en helt annen pakke på banen her nå. Stor og sterk spiller som ikke har den samme farten som Tevelde. Targetspiss Midtskogen. Så også selvfølgelig har en fortid I Hamka. 6 ligakamper for Hamka. 2016 til og med 2019 var det vel. Onsrud inn I 16 til Moses Mava. Det en avslutning som ikke blir hard nok. Vært et paradis for Hamka med denne kampen her. De havnet I gode situasjoner. Litt under press der også da av Leon Hien. Så klart han ikke bare enkelt heller. Klart for god kontroll på den. Så det en krampe som man kjenner litt på her. Spør Svenningsen Skau. Står klar. Skal inn. Ta plassen til Hien som sliter med krampe. Sin tredje litseriekamp for sesongen Jesper Skjær. Knokken bytter opp ut med Christian Onstrøm. Med Brynjar Bjarnarsson. Da med en midtbanespiller og inn med en stopper. Vi må se litt da hvordan de... Så det Gjengård. Løper fra Meldovis. Har en enorm fart Dennis Gjengård. En mot en mot Oppsal. Man går og går og går for skudd. Godt gjort det av Dennis Gjengård. Vi ser litt av årsaken da, så at han har kommet inn her. Hamkam står høyt, så kan Gjengård bruke farten sin og skape slike farligheter som dette. Sekunder unna en seier, og der de tre poengene et faktum for Odd. De tar sin niende.